Hei og god morgen. I dag er det faktisk fredag den 13. Jeg skal innrømme at jeg er en smule overtroisk. Men ironisk nok, selv om jeg er litt overtroisk, så skal jeg faktisk til tannlegen i dag. Så tenkte jeg at det var jo en veldig bra dato å sjekke om jeg har noen hull på. Jeg tenkte at jeg skulle ha en liten helgevlogg for dere. For i morgen så skal jeg nemlig i konfirmasjon, så jeg tenkte at det var litt hyggelig å ta dere med i løpet av helgen min. I dag så skjer det ikke så veldig mye annet enn at jeg først skal til tannlegen, så på jobb, og så skal jeg til Stian og sove over der. Men jeg tenkte likevel at det kunne vært hyggelig å bare filme en liten helgevlogg til dere. Så nå begynner jeg å få litt dårlig tid, så jeg burde egentlig begynne å dra til tannlegen, så kan vi egentlig bare ta det derfra. Wish me luck! Da var klokka blitt 8:30. Det er lørdag morgen, og jeg har allerede rukket å dusje og sminke meg. Jeg nevnte jo så vidt i går at vi skal i konfirmasjon i dag. Siden jeg sov over hos Stian, så har jeg ikke med meg bunaden hit. Men pappa kommer klokka 10, så skal Stian, pappa og jeg i konfirmasjonen. Og da har pappa med seg bunaden, så da skal jeg skifte til det. Og så drar vi til Gjøvik i konfirmasjon. Jeg gleder meg veldig. Jeg synes konfirmasjonen er veldig hyggelig. Jeg tror det blir en veldig fin dag. Vi skal også sove over på hotell i Gjøvik, noe som jeg tror blir veldig hyggelig. Nå tenker jeg egentlig bare at jeg skal fikse håret, så skal jeg lage frokost, og så er det ikke så lenge til vi drar. Jeg kjenner at jeg gleder meg veldig. Jeg tror det blir en koselig dag. Klarte jeg faktisk å få på meg bunaden. Jeg har fått på meg sølvet og alt sånn, og det gikk greit. For meg er det veldig, veldig koselig å endelig få brukt den, for den, ja, jeg er veldig, veldig glad i den, og det er det fineste plagget jeg eier, sånn uten tvil. Så det er veldig hyggelig å kunne ha på seg den igjen, så det gleder jeg meg til å bare gå med rundt i hele dag. Så nå skal jeg bare ta på meg strømper og bunadsko, så kan vi egentlig bare dra. I belong to you. I belong to you. Do just what you want. Deep.
Gjøvik. Klokka er vel 7:30. Så det har vært en ganske lang dag, så jeg kjenner jeg er litt sliten. Så da skal jeg vel snart hoppe ut av bunaden. Jeg er litt usikker på om vi skal gjøre noe i kveld, eller om vi bare skal slappe av. Så vi får se litt hvordan det blir. Vi skal i hvert fall sove her en natt nå, og så blir det vel hjem i morgen. Så vi får se hvordan det blir. Det blir sikkert veldig hyggelig. Da er det blitt søndag, klokka er snart 11 på morgenen, og jeg har sminket meg litt. Vi har spist frokost og egentlig bare tatt det veldig med ro. I dag skal vi hjem, så jeg tror vi drar om en times tid. Så jeg regner med at jeg kommer til å avslutte vloggen når jeg kommer hjem igjen, men jeg tenkte bare å sjekke inn om nå før jeg gjorde det. Det var en veldig, veldig fin dag i går, så jeg er veldig glad vi ble invitert. Vi koste oss masse, og det var veldig mange hyggelige folk og god mat, og det var en veldig koselig dag. Da var vi kommet hjem. Klokken er rukket å bli 3:15, så det ble en ganske lang kjøretur. Men det gikk egentlig veldig fint. Det gikk for så vidt ganske fort også, så det var deilig. Nå skal jeg vel egentlig bare slappe av litt før jeg skal lage meg middag. Jeg tenker at jeg skal lage vegetarburger i dag, og det er alltid godt. Så da tenkte jeg egentlig bare at jeg skulle komme innom og avslutte vloggen. Så jeg håper at jeg har fått filmet en god del, at det har blitt noen koselige klipp å se på. Da håper jeg dere får en fortsatt fin dag, og så prates vi i min neste video.